Velkommen til nok en forelesning I HIBE 115 serverdrift. Det nydelig vær ute, men vi allikevel 7 personer I salen. Det veldig, veldig bra. I dag skal vi prate om FTP. Og så skal vi prate litt mer om DNS etter pausen. For jeg vet at jeg på en måte bare lemper ansvar over på dere på å lese resten, men tenkte jeg at vi kan trekke frem et par ting da. Kanskje vi til og med sier litt om Tiny DNS, vi får se. Men uansett, den timen nå før pausen, så skal vi rekke FTP. I forhold til planen, så det ikke skjedd noen endring. Men dere ser det et hull her. Kapittel 9 om Usenet ute. Det altså ikke pensum. Og det står også på pensum, gjør ikke det? Hele kapittel 9 ikke pensum. Og det rett og slett for at Usenet dessverre historie. Usenet var fantastisk. Det var noe av det beste som fantes for å diskutere fagstoff. Og ikke bare nerdestoff, altså ikke bare IT-stoff, men du hadde diskusjonsgruppe for nordisk språk, du hadde for kunst, du hadde alt mulig rart. Og det var et veldig godt grensesnitt. Og det som var fascinerende var at ekspertene var der. Så de som hadde lagd den programvaren du ikke fikk til å virke, de kunne faktisk spørre. Men så ble det da en teknologi som ble utdatert. Og så en liten periode så tok Google over hele greia. Og så ble det etter hvert det som vi nå kjenner som Google Groups, som heller ikke noe stor suksess. Så det jeg vil si at har tatt over rollen til Usenet, det Stack Exchange-nettverket, med kanskje Stack Overflow som den beste aktøren. Så hvis dere ikke har aldri satt dere ben på Stack Overflow, så bør dere gjøre det. Men det altså del av Stack Exchange, som dere ser oppe i hjørnet der. Og det masse forskjellige sånne nettsteder, Q&A-nettsteder for diverse tema. Og det funker veldig, veldig, veldig bra. Så etter at det her kom, så har jeg slått meg litt mer til ro med at Usenet borte. Men som sagt, siden det ingen som kjører Usenet lenger, så det ikke noe vits å lære hvordan den protokollen fungerer, eller installere programvare, fordi at dere ville fått en bruker i hele verden, og det var dere selv. Så det hopper vi elegant over, og så går vi altså over til FTP, som også en utdatert standard. Men den finnes fortsatt. Så vi skal bare ta opp... Jep. Så det forelesningen veldig kort, og det vi skal bruke mest tid på, det å skjønne hvordan FTP fungerer. Så jeg skal prøve å... Noen kan gå bort der og ordne vinduene, mens jeg står og prater. Jeg skal prøve å tegne litt på datamaskinen, sånn så dere som ser opptak også får utbytte av det her. Vanligvis har jeg vært litt sånn, jeg tar det bare på tavla, men ja. Så det står selvfølgelig for File Transport Protocol, og det en tidlig standard. Og vi bruker den hovedsakelig I dag for å dele filer ut til verden, hvis vi skal distribuere det. Og vi kan jo, for moroskyld, packages Apache 2.4, kanskje. Eller noe sånt. Ok, Apache da. Greit. Apache 2. Og så kan vi gå inn på den en helt tilfeldig valgt. Så kan vi gå nederst, og så sier vi for den der. Og så, oi, hva det første ordet I alle de URL-ene her? FTP, FTP, FTP. Men så ser dere noe rart at, la oss ta den norske da. Ta den. Hvis du klikker inn på den, eller hvis du ser, jeg skal høyreklikke og kopiere lenka. Copy link location. Ja. Ta den I notepad kanskje. Som jeg ikke klarte å skrive. Ja, det var sikkert et eller annet nyttig. Så sånn ser lenka ut. Se der FTP, og se der HTTP. Så navnet på serveren FTP.no
www.debian.org, men den kjører faktisk HTTP-protokollen for nedlasting. Det som av og til er morsomt da, det er selvfølgelig å ta den samme og sjekke om det faktisk støtter FTP. Så det kan vi jo gjøre. Ja, vi kan, nettleseren din støtter som regel FTP også. Så vi kan gjøre sånn. Ja, skal vi ta med Debian nå da? Sånn. Hvis vi går dit, så kjører vi fortsatt HTTP. Det står HTTP der oppe. Vi får opp en nettside. Og så skal vi teste om den der faktisk kjører FTP. Da skriver vi bare FTP foran. Og det virket ikke sånn. Så de har slått av FTP-protokollen sin, regner jeg med. Ikke sant, det er samme maskin vi snakker til nå, men vi prøver å ta kontakt på over FTP-protokollen og får ikke noe svar. Så der vil dere se en god del steder da, at maskinene heter fortsatt FTP et eller annet, men de har byttet over til HTTP. Så vi må, jeg hadde håpet at den der virket, så vi kunne fått et eksempel, men vi får se etter hvert om vi finner noe annet som virker. Sånn, det var en kort introduksjon. Ja, siden kom, hva var det vi sa? E-posten kom i 84, internett kom i 83, og det kom i 85. Det kom fra tidenes morgen. Det var en protokoll som sagt hvor du kunne laste filer opp på en server og laste dem ned. Altså for å dele filer. Akkurat sånn som vi har nå, ja, hva vi velger å bruke, kanskje Google Drive eller sånne ting, hvor vi kan laste opp og ta ned. Men nå brukes det til distribusjon. At det er noen som eier en FTP-server, putter masse filer litt. Typisk så har det vært programvare da. Og så kan folk koble seg til uten å ha brukernavn og passord og laste den ned. Det som har vært problemet med FTP er sikkerhet, sånn som alle protokollene vi har pratet om, men FTP har vært spesielt usikker. Og det er det vi skal bruke litt tid på i dag. Prøve å skjønne hvorfor det har vært spesielt usikkert. Fordi at det er litt gøy da. Og skjønne, på en måte se hvordan en protokoll som i utgangspunktet ser helt fornuftig ut, viser seg å være helt håpløs. Hvis dere sitter i et FTP-program, altså en FTP-klient, ofte så er FileZilla er jo et eksempel på en FTP-klient, men vi bruker den til å kjøre S-FTP, men den kjører jo så vanlig FTP hvis vi ber om det. De kommandoene vi bruker i en sånn klient, eller om det er på kommandolinja, de er ikke de samme som i protokollen. De er ganske like. De kan hete put og delete og sånne ting, men det er alltid bittelitt forskjell, så bare vær klar over at når dere bruker de kommandoene, hvis dere noen gang gjør det på kommandolinja, så er det ikke akkurat de samme ordene. Så for å få tak i de, så må vi gå inn på spesifikasjonen. Nå skal vi se om den dukker opp i bakgrunnen da. Ja, greit. Så her har vi spesifikasjonen, sist oppdatert, gudene vet. Stod det her forresten? Nei, det var kanskje det var sist oppdatert 85? Nei, det kan umulig stemme. Bla, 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 history. Ja. Masse kommandoer nedover. Skal vi se om vi kommer. Er det en fin sånn introduksjon øverst? Nei. Veldig bra. Så mye å lese. Jeg vet ikke om vi orker å lese så mye. Ja, nei, jeg hadde ikke tenkt til det. Jeg hadde tenkt til å vise dere kommandoene fint listet opp. Av og til liker jeg å vise at det går an å sette seg ned og lese spesifikasjonen, ikke sant? Ikke bare gå og finne eksempler. Det er ikke alltid det jeg liker veldig godt. Start name list, make dir, ja, remove dir. Der har vi del, ja, begynner å nærme oss nå. Dele og del. Tree name, restart.
Ja, se her, vet du. Så her har vi retrieve. Ja, nå begynner vi å finne det. Det var litt rart at jeg ikke klarte å finne det med en gang, men i alle fall, her har vi en hel haug med kommandoer. Lista nedover. Det står sikkert en fin titel også. Se her, ja. FTP Service Commands. Så hvis det bare hadde vært en sånn fin introduksjon her, øverst, med en sånn innholdsliste, så hadde man kanskje klart å finne det. Skal vi se. FTP Service Commands heter den. Ja, så manglende innholdsliste er irriterende. Men det jeg skulle frem til, det var at for eksempel retrieve da, som laster ned en fil, det heter get i FTP-klienten din. Så bare vær obs på de forskjellene der hele veien. Og når du laster opp og skal lagre noe, så bruker du store, mens på FTP-klienten din så heter det som regel put. At du putter det opp på serveren. Ja, mer enn nok om akkurat det der. Et forsøk til, da. Yay! Der fant vi faktisk en FTP-server som er i drift. Det her er den sentrale FTP-serveren. Ikke et speil i Norge, men det opprinnelige der hvor alt hentes fra. Og den støtter også FTP-protokollen, for nå står det FTP her oppe. Så det betyr at vi skal etterpå ta tak i den der og gjøre det på kommandolinja, bare for moro. Sånn ser HTTP-versjonen ut av den siden. Vi får vist litt mer info, mens FTP-versjonen viser bare filinnhold og ikke noe annet. Ok. Da har vi poengtert det her skillet. Vi har vært en tur innom protokollen, selv om det var vanskelig, eller dokumentasjonen, litt vanskelig å finne kommandoene. Og det finnes, som det er påpekt her, masse eksempler på hvordan du skal bruke protokollen på nett, men vi skal ikke gjøre det for FTP. Altså, vi har gjort det for HTTP, vi gjorde det for SMTP, vi gjorde det for POP3, men vi gjør det ikke for FTP. Den er så utdatert at det bruker vi ikke tid på. Så kommer det viktigste, aller, aller viktigste som dere skal vite om FTP. Ja, jeg har kanskje ikke sagt det åpenbart, men det er selvfølgelig en klient-tjeneprotokoll. Det er en tjener som har alle filene, og en klient som tar kontakt. Burde kanskje sagt det først. Men det viktigste med designet av den protokollen her, er at den har to forbindelser. Det er det ingen andre protokoller som vi har pratet om så langt som har. Så den har en kontrollforbindelse. Den forteller hva skal vi gjøre. Den forteller hvilken fil skal vi laste ned. Og så har den dataforbindelse, hvor selve dataene blir transportert. Så mellom klienten og tjeneren så går det to kanaler, og det er det som gjør det kjempestore problemet med FTP. For det gjør at du kan få timing attacks. For at du vet ikke når de forskjellige tingene akkurat skjer, så du kan hoppe inn personer imellom de forskjellige kanalene. Jeg skal prøve å tegne etterpå. Alt er like spennende å tegne, men vi prøver allikevel. Dataforbindelsen, den skapte mye problemer etter hvert som man fikk brandvegger rundt omkring, eller pakkefilter, hvor man oppdaget at det var mange ting på nett som man måtte beskytte seg mot. Og det gjorde at man introduserte noe som kalles passive, eller passive modus, og som på kort er bare passive. Og det, hvis vi tar opp filesilla, skal vi se. Nei, vi skal installere senere. Skal vi lage en new site? Sånn, her. Der ligger fortsatt det valget ligger faktisk i filesilla fortsatt. Om du skal bruke active eller passive. Default-oppførselen er å bruke passive, og vi skal forklare det også etter hvert. Men først må vi si noe om brandvegger før vi kan skjønne det. Men av og til, nei, jeg tror ikke det finnes et eksempel. Jeg tror at alt kjører passive. Ja, noe mer jeg skulle si her akkurat nå.
Nei. Vekk med farsilla. Så passiv modus, ja. Innlogging på FTP. Det er akkurat sånn som, holdt på å si, basic. Nei, drit i det. Det kan være guest access uten passord. Eller det kan være brukernavn og passord for en gruppe, eller det kan være for en enkelt bruker. Ofte så var det jo sånn at hvis du hadde en bruker på maskinen, så hadde du automatisk FTP-tilgang. Og da sendte du altså det her passordet ditt i klartekst over den her protokollen som ikke var kryptert i det hele tatt. Så må vi ta tak i det her, hva er det jeg mener om at dataforbindelsen skapte problemer med brandmurer? Ja, hvordan fungerer en brandmur? Jo, den stopper alle henvendelser, altså alle PC-ene deres har vanligvis en brandmur, eller så har du en brandmur på den bedriften du er. Eller på høyskolen så står det en brandmur og passer på oss. Et pakkefilter. Og det den gjør er at den stopper alle pakker som kommer inn til oss, som ikke er svar på noe vi har spurt om. Altså når nettleseren vår ber om å få se en nettside, så sender den forespørsel til en server på utsida, som svarer og sender det tilbake. De pakkene som er svar på våre spørsmål, de slippes igjennom. Men en pakke som bare kommer uten at vi har spurt om noe, det kan være et angrep. Det kan rett og slett være noen som prøver å bryte seg inn. Derfor så stopper vi de. Og det er på en måte hoved. Det er veldig, veldig, veldig forenklet, men det er hovedaktiviteten til en brandmur, er å stoppe trafikk som kommer utenifra, som vi ikke har bedt om. Og det som er med den dataforbindelsen, sånn som den var med FTP, det var at den var designet nettopp på den måten. Vi spurte en server, kan du være så snill å sende meg noen filer? Og så tok serveren på dataforbindelsen, som ikke er opprettet enda, og svarte. Så den første trafikken gikk på kontrollforbindelsen, og da var det vi som spurte, så da gikk det bra. Men når den skulle sende tilbake, så opprettet han en ny forbindelse, dataforbindelse, som gikk direkte tilbake, hvor vi ikke hadde spurt om noe. Vi skal prøve å tegne nå. Men uansett, det man gjorde var at man bytta om der, og kalte det såkalt passive, som betyr at det er klienten som også oppretter dataforbindelsen. Så det er vel kanskje essensen, at når du har en passive mode, så er det klienten som oppretter også dataforbindelsen. Kontrollforbindelsen er det alltid klienten som gjør, fordi at du tar kontakt med en FTP-server og får svar tilbake. Masse ord, tegning til slutt. Verktøy. I gamle dager så var alt sammen tekstbasert. Og det som var fint med det var at du kunne programmere det. Så du kunne sette deg ned og lage et bash-skript og laste ned masse filer med FTP. Nesten alltid så finnes det en FTP-kommando som bare heter FTP. Og så finnes det varianter. Og for 3 år siden så var det fortsatt sånn at det var den her som var best. NCFTP. Jeg aner ikke om det har kommet noe nytt og bedre på de her tekstbaserte eller kommandolinjebaserte. Når det gjelder grafiske klienter, så er vanlige nettlesere har det integrert, sånn som dere nettopp så i stad. FileZilla er kanskje en av de mest brukte. Når det gjelder FTP-servere, så er det selvfølgelig masse å velge mellom der også. Og, jeg tror at den der Pro FTP D for Daemon er ganske stor, mye brukt. Så har vi WU. Visste du at vi hadde det for IMAP også? Nei, det var UV. Nei, kanskje det ikke er samme produsent. Vi ikke bryr oss om det. Og så har vi TFTP, og så er det en hel haug med andre. Hvis vi skal sette opp det her, det er ikke noe tvang, men det er litt artig å prøve det, så setter dere opp ProFTP det. Det funker som bare det der. Det er apt-get install, og så er det der, og så kan dere teste og se litt hvordan det fungerer. Og det som de som regel gjør de her FTP-serverne, det er at når du logger deg til, så får du bare tilgang til akkurat ditt hjemmeområde. De har noe som man kaller jail, som betyr rett og slett at de lager et fengsel, hvor de stenger deg inne på din del av filområdet, så du ser ikke resten av serveren. Du ser bare akkurat dine filer i home-brukernavn. Som er selvfølgelig en sikkerhetsmekanisme. Og da tror jeg vi kommer til tegning. Så hva er det vi skal være klar over? Ja, som alle de andre protokollene, det her er ikke kryptert, så passord og brukernavn går i klartekst. Hvis du skal ha det kryptert, så heter det SFTP, og det er en helt annen protokoll, selv om den har S bare foran.
Det går an å sette opp S-tunnel foran det her, som vi kan bruke på alt mulig rart. Men vanligvis så er FTP brukt for tjenester hvor du ikke trenger å logge inn. Så det er guest access. Så her for eksempel, vi er jo inne på FTP-serveren. Ble jeg spurt om passord? Nei. Så her er det den anonyme brukeren som alltid finnes der. Den er satt opp uten passord, og du kommer rett inn. Og det er som sagt den vanligste bruken. Så skal vi prøve å se om vi kan skjønne hva det her er når det gjelder å stjæle de forbindelsene som settes opp. Så det her må vi tegne for å skjønne, men det er to angrepsmåter mot FTP som har vært et kjempeproblem. Passive løser litt av det. Forbindelsesvasking skal vi hoppe over. Og vi skal heller ikke bruke noe tid på proxy FTP. Og bare kommentere sagt at løsningen er veldig enkel. At trenger du sikkerhet, så bruker du SFTP. Og det er det vi har gjort hele tiden når vi har koblet oss til våre server, om det nå var Home, eller om det var LPC1XX som dere har. Hvis dere synes det her er litt artig, det er egentlig litt artig, og hvis dere synes tegningene mine er håpløse og forklaringene mine er håpløse, så er det noen andre som har prøvd å skrive om det her. Og det kan man jo godt... Det er han Bernstein selv som har skrevet det. Og det er veldig korrekt og utfyllende og sånn, men kanskje det blir vanskelig. Det er jo ikke så mye tegninger der heller. Men det forklarer i alle fall alle de forskjellige svakhetene med FTP. Så, men nå skal vi tegne, ja. Skal vi prøve den? Sånn. Og så skal vi tegne en boks her borte. Er det ser ut som server. Og så må vi ha blåfarge på klienten, sånn. Ja, sånn, og så putter vi en bokstav inn i der, sånn at vi vet hva det er. Da tar vi en S da, for server. Og her borte tar vi en, da blir det en K da, eller en C. Sånn. Ja, det er nøye nok det. Og de her to skal altså ha to forbindelser mellom seg. Så nå skal jeg bare tegne en forbindelse. Tjup. Og så skal jeg ta for hånd. Og det her er kontrollforbindelsen. Nå skulle jeg lage den sånn. Det er en kontrollforbindelse. Og det er alltid klienten som starter. Og den går på port 21. Så det kan vi nå skrive her borte. 21. Og derfor så vi 21 på andre siden. Nei, det er det ikke. Den starter bare for en eller annen port. Ta kontakt på port 21 der borte på serveren. Sier hei. Og hvis det er nødvendig å logge inn, så logger man inn. Og da har man en kontrollforbindelse som er der hele tiden. Og det som kan skje nå, det er at klienten ber om ting. Det er aldri sånn at serveren ber om noe som helst. Serveren har bare et sett med filer, og den sitter der og venter på noe å gjøre. Og så skal han her laste ned en fil. Og da husker dere at kommandoen var retrieve. Så han sender altså retrieve bort dit til serveren. Serveren sjekker om den fila finnes. Og så hvis den finnes, så sender han en tilbakekode som er OK. 200 sikkert. Det var en liste med koder der i standarden i sted. Og så sender han fila tilbake. Og det gjør han altså på den forbindelsen som de opprettet etter at han hadde logget inn eller blitt godkjent. Og det er den her forbindelsen. Jeg vil skrive sånn da på den. Dataforbindelsen. Og den har jeg ingen piler på enda, fordi at den kan altså gå begge veier. Så hvis den går det som vi kaller active, så går den altså, skal vi se, den veien der. Og det foregår på denne måten at etter at du har logget inn, så sender klienten en kommando som heter port. Rett og slett portnummer, ikke sant?
Så sender den forbindelse en kommando bort dit, så til serveren, så sier han port 10.000 og nei, han sier faktisk sannsynligvis høyere enn det og port 37.652 for eksempel. En uprivilegiert port mellom 10.000 og 45.000 cirka. Pleier han da å sende bort. Og hvis du sender den portkommandoen, da betyr det at serveren aktiv. Og den skynder seg å ta kontakt med klienten her borte. Og da det brandmuren stopper den, ikke sant? For den der forbindelsen kommer fra serveren uten at klienten har spurt om noe som helst. Så da skal vi på den her, skal vi skrive active. Den andre varianten. Veldig fint. Det bare en av de som i bruk, ok? Det bare alltid en dataforbindelse. Den andre varianten at klienten tar kontakt med serveren. Da må vi skrive en liten P her oppe. Det blir vakkert, altså. Passiv. Og det skjer ved at klienten... Hvordan får du til det, da? For klienten kan jo ikke bare spørre serveren. For han vet jo ikke hvor han skal spørre. Kontrollforbindelsen alltid port 21. Men dataforbindelsen har aldri noe fast nummer. Bare at det et uprivilegiert nummer, som det heter på fint. Som regel over 10.000. Så hva gjør du da? Jo, klienten sender kommando... I stedet for å sende kommandoen port, så sender han kommandoen passiv. Altså kort for passiv. Og så svarer serveren tilbake portnummeret han vil bli kontaktet på. Så hvis han sender passiv, så svarer serveren 36.922, som et tall tilbake på kontrollforbindelsen. Og så tar klienten og tar kontakt med serveren akkurat på den porten, på 36.922, eller hva jeg sa. Så forskjellen her mellom den port- og passiv-kommandoen hvem som tar kontakt. Og det som vi alle sammen bruker nå for tida, det betyr at når det står passiv her, så det altså serveren som passiv. Serveren står og venter på forbindelsen. Så vi på en måte i serveren sitt verdensbilde. Ok. Så sånn ser det ut. Så hva problemene med de tingene her da? Jo, det at det her foregår jo åpent, sånn at andre kan lytte. Så la oss nå forestille oss... Den første varianten jo artig. La oss ta den her som active. Klienten sender en portkommando. Han sier altså til serveren, ta kontakt med meg på port. Da kan vi bare si 30.000, så blir det så mye lettere å huske. 30.000, sier han. Bort dit. Men hele verden hører det her. Så nå skal vi tegne en boks til. Sånn. Og den inni den så skal det stå hva skal vi kalle den da? Vet du hva? Det står for cracker server. Altså en slem en. Hva skulle vært bokstavene der da? Der får det bare stå, for jeg får ikke viska det bort. Men det står at der altså en slemming som står der oppe. Og han står og lytter på all trafikken. Og når han da hører at klienten sender port. Hva var det han sendte? Port 30.000. Ja, han hørte det, og så han lynkjapp. Han fantastisk rask. Han raskere enn den der. Og så tar han, vi skal ta det blått det også, og så kobler han seg til. Klienten jo kjempehappy. Det har koblet seg til en server. Men det den der andre serveren som faktisk sender dataene. Så du driver og snakker kontrollforbindelse til den serveren, mens det en annen slem server som faktisk gir deg svaret. Og det her jo litt grann dumt. For det betyr at det to ting som dumt med det her, at når du ber om å få lastet en fil, så kan du få noe helt annet enn det du trodde. Du kan for eksempel få en fil som ser ut som akkurat det den skal være, men som infisert med virus og ja. Og det andre da, det hvis du laster opp noe her nå, så laster du det opp på den kriminelle sin server, i stedet for på riktig server.
Og det her, det funker, det angrepet her, det funker kjempebra. Det er helt fantastisk. Veldig, veldig, veldig skummelt. Men det er klart det er en enkel måte å beskytte seg mot det her på, og det er at man passer på at IP-adressen til tjeneren er den samme hele tiden. For nå blir det to forskjellige IP-adresser. Kontrollforbindelsen har en IP-adresse, og dataforbindelsen har en annen. Men før man skjønte det her da, så var det her veldig vanlig angrep. Men etter at man begynte å sjekke IP-adresser, så ble det jo ikke så aktuelt lenger. Ok, så det var et angrep på port. Altså på den aktive varianten. La oss se om vi kan gjøre samme type angrep på passiv da. Så klienten, den sender en passiv bort dit. Og så svarer serveren at du skal ta kontakt på et eller annet nummer. Og da må vi tegne en slem klient da, tror jeg. Skal vi gjøre det? Vi tegner han her nede. Skal vi se. Ok, jeg får fullføre den for... Nei, vi kan ta den nesten riktig. Og hvis vi skal holde oss i samme terminologi da, så blir det CC på han. Cracker klient. En slemming. Ja. Nei, det er en slem hacker som sitter i Russland og som hører på det som foregår. Eller en klassekamerat som vil det vondt, eller you never know. Det er bare en slemming. Jeg er ikke så nøye. Men det er en klient til som også sitter og hører på det her da. Og så hører han at, at vi sender en kommando bort dit, som sier passive, og så svarer serveren med et portnummer. Og det er den portnummeret som vi skal ta kontakt med. Vi er nå på den varianten der. Og da skynder han seg her nede, han slemmingen. Han skynder seg å ta kontakt. Nei, jeg må aldri rykke på escape. Jeg forsvant det. Ja. Gidder vi å tegne alt på nytt? Jeg henger opp. det er farlig når det er... Jeg skal tegne litt på nytt da. Vi klarer det. Det tar ikke så lang tid. Sånn, der har vi de to boksene våre. Riktig opp med litt forskjellig farge som sist. Kontrollforbindelsen går som vanlig bort der. Og du har sendt bort passiv. Og så er det spørsmålet dataforbindelsen da. Og du får svar tilbake av serveren at du skal ha kontakt på en eller annen portnummer. Og så tar den slemme og skynder seg å ta kontakt først. Og det der er litt dumt, fordi at neste gang da, når vi her borte sier at vi skal laste ned en fil med alle passordene som ligger på serveren, så går det ikke til oss, men det går til den slemme krakeren som er nede her, altså. Han her som er slem. Og det er også litt uheldig. Men nok en gang så kan man jo gjøre grep her oppe, at serveren her var borte, så må jeg ikke trykke på nå da, sånn det går bra. Han her er server. Hva kan serveren gjøre for å beskytte seg mot det her? Jo, han kan også sjekke IP-adresser. Ikke sant? Kontrollforbindelsen var fra den IP-adressen, mens dataforbindelsen som kommer fra slemmingen er på en annen IP-adresse. Så du kan beskytte deg mot det her også. Men til å begynne med, så før så var det her kjempe problemer. Så den største... Hva er problemet med det her da? I det andre scenariet så kunne du enten få lastet ned feil filer, eller du kunne laste opp filene dine på feil server. I den her så er det hovedsakelig stjæling av filer som er et problem. Fordi at det å drive og laste opp... akkurat den samme nytten som du laster opp en annen fil enn
ja, ja, det kan være et angrepsvektor det også, men typisk er når du er her på klienten din, du ber om å få en fil, og plutselig så havner den da i Russland eller hvor noen er. Det som jeg synes er gøy med det her da, det er at det er et eksempel på en protokoll som man tror er godt designet. Ja, men det var jo så lurt å opprette en kontrollforbindelse, en dataforbindelse, man får man skilt de her tingene. Og så ser man i ettertid da, at det er jo kjempefarlig, det åpner opp utrolige angrepsmuligheter. Så det er ikke sånn at FTP har de her problemene i dag lenger, fordi at man har lagt inn sjekker nå på IP-adresser og sånne ting. Men på protokollnivå, altså designnivå, så har man fortsatt de her problemene. Så jeg synes det er gøy. Jeg synes at dere på en måte skal kunne skjønne litt av hvordan det foregår. Så nå har vi tegnet det to ganger. Om jeg trykker på Escape en gang til nå, så er vi ute. Som sagt, det går an å lese litt mer om det fra han Bernstein selv. Og det er verdt å bare skumme over. Men den gangen her så hopper vi over forbindelsesvasking og proxy FTP. Proxy FTP er det dere tror det er, at du, akkurat sånn som du har proxy HTTP, at du kan gå via en server. Så når du skal hente noe, så går du via en tredjepart. Og det er åpenbart litt uheldig. Og forbindelsesvasking er omtrent det samme, som gjør at en sånn forbindelse blir kamuflert som regel via proxy. Så, ja. Okay. Så oppsummert, kontroll- og dataforbindelse er det vi må skjønne at FTP har. FTP er totalt usikkert, men funker greit til å laste ned ting. Og hvis du skal gjøre noe som helst annet, så bruker du SFTP. Altså hvis du er nødt til å oppgi noen brukernavn og passord, så bruker du aldri FTP. Da stopper du umiddelbart. Det eneste unntaket der er noen ganger så setter man opp FTP localhost, så det bare er på din egen maskin, og da går det greit. Men ikke noe annet enn det. Så til slutt så skulle vi bare se om vi klarte å gå til den der adressa på kommandolinja. Om vi har noe FTP-greier her. Sjekk FTP. Ja, quit. Sånn. FTP og til. Og da trenger du ikke FTP foran. Regner jeg med. Åja, stemmer det. Quit. Hvis vi kanskje bare gjør sånn da. Se der, ja. Og så hvis jeg gjør sånn da. Ok, det her er litt gøy. Quit. Vi prøver en gang til. Så dere den? At du måtte faktisk oppgi, ja nå kom det litt langt ned da, men du måtte oppgi brukeren anonymus, og så ikke noe passord, og da slapp han meg inn. Hvis jeg prøvde å ikke oppgi noen brukernavn i det hele tatt, da slapp han meg ikke inn. Og sånn er FTP som regel designet. Så når jeg fikk det til i nettleseren, så var det for at nettleseren gjorde det der for meg. Den sendte anonymus som bruker. Og da kan vi bruke LS, og det er nå jeg prøver å si til dere at de kommandoene som jeg bruker i FTP-klienten er ikke protokollkommandoene. Ikke sant? De kommandoene her er lagd for at det skal være lettere for oss å bruke det, for at vi skal slippe å kunne protokollen. Så nå skal jeg gå inn i Debian. Og så kan jeg bruke en LS igjen. Og for morroskyld så skal jeg laste ned den der som heter readme.html. Nei, jeg laster ned bare den som heter readme. Ja. Get readme, og der er den lastet ned på null tid. Så skal vi se, får jeg lov til å putte noe da, bare for moro skyld prøve å putte den. Så hvis jeg sier putt, da prøver jeg å laste opp. Hvis jeg får lov til det, så skal jeg spandere ferie på det, holdt jeg på å si. Permission denied. Så her ser dere statuskodene der nede, at kommandoen var suksessfull, men det var ikke tillatt å gjøre operasjonen. Så du ser på en måte her også, så ser du at den ene kontrollforbindelsen, ok, det var i orden, men dataforbindelsen sier nei. Så tar vi en quit, og så kan vi jo se på den readme-filen bare for moro skyld. Så der står det det samme som stod på nettsiden. Det står om de forskjellige Debian-versjonene og så videre. Sånn. Det var FTP.
Forsøkte å tegne litt, forsøkte å fortale litt. En artig protokoll da, fordi at den har to forbindelser. Og nå har jeg sagt det så mange ganger at hvis dere ikke husker det på eksamen, så, jeg vet ikke.